Ja, kanskje først et par kommentarer til introduksjonen. Et aspekt av å ha sett industrien fra flere sider var at jeg opplevde å gå fra toppen av næringskjeden i Oljedirektoratet med topprioritet på alle helikopterflyter til å gå rett over på leverandørsiden og ha lavest prioritet på alt som er. Både logarplassering, helikopterseter, ilandsendelse og alt. Kjempedifferanse fra topp til bunn. Og for øvrig, 40 år, det erkjente jeg faktisk på denne scenen for 3 måneder siden. 17. november så sto jeg her i en litt lignende situasjon, og kom til å tenke på at 17. november 1977 satte jeg mitt bein på en plattform for første gang. Så jeg føler meg skrekkelig gammel. Dette er om Wisting. Dette er et bilde av den fremtidige FPSO-en i bakgrunnen her, med en del av logistikkjeden i front. Sånn som jeg ser den for oss. Litt til navnet, kanskje. Jeg vet ikke om alle har fått på en måte erkjennelsen av hva Wisting egentlig betyr. Wisting, det dreier seg om Oscar Wisting. Det var et av medlemmerne på Amundsen sin Sydpol-ekspedisjon. Der han blant annet hadde med seg Helmer Hansen og Bjørland og selvfølgelig Roald Amundsen var sjefen. Så de forskjellige prospektene i Wisting-området har blitt oppkalt etter polarheltene våre. Og dermed også profilen på PowerPoint og den slags. Litt korte data om både felt og OMV. Kanskje OMV først, for den som ikke kjenner selskapet. Det ligner veldig på Statoil. Det er det gamle statseide oljeselskapet i Østerrike, delvis privatisert for ca. 15 år siden, og har gått internasjonalt, litt på samme måten som som Statoil, eller hva det nå heter. Vi har fordelt oss rundt i verden, primært Midtøsten og Nordsjøområdet, men også i New Zealand. For vi nettopp kjøpte opp Shell sin andel i New Zealand, som har vokst kraftig i New Zealand de siste par ukene. Vi har også både oppstrøms og nedstrøms. Vi har blant annet 3 raffinerier som har holdt oss godt i livet de siste 3 årene. Mens vi i upstream har hatt dårlige tider, så har raffineriene hatt veldig gode tider. Så vi har overlevd relativt bra i de siste 3 årene. Hovedgeskjeften er jo gassleveranser til Europa. En god slump personer som holder varmen på grunn av gass fra OMV. Wisting er den største på en måte, fokusmålet vårt med. Vi kom til Stavanger for 12 år siden snart. Vi er nå i overkant av 100 personer. Vi tar vel sikte på å vokse at det er kanskje 150-60 i løpet av året. Vi produserer typisk 70-80 000 fat i døgnet fra Gullfaks, Skudrun, Edvard Grieg og etter hvert års til Hansteen. Forhåpentligvis til høsten. Og vi har dette Wisting-feltet vårt i Barentshavet som som er hovedfokus. Wisting, som dere vet, er langt mot nord. Det er langt ifra det meste. Cirka 300 kilometer ifra kysten. God slump kilometer ifra Johan Castberg. Det er vel 170 kilometer, kanskje. Og ligger stort sett veldig for seg selv. Det gir utfordringer på mange vis. Vi skal komme tilbake til det. Vi har med oss partnere som Statoil, som er solide. Idemitsu, som er veldig interessert i å gjøre en god jobb, og Petoro selvfølgelig som en god støtte. Wisting-feltet i seg selv er veldig spennende. Det har vært snakket om tidligere i dag, forstår jeg, om grunne reservoir og boring i grunne reservoir, og horisontalbrønner og boring i nordområdene. Dette er krevende saker. Vi har totalt boret 6 brønner nå i Wisting, fra funnbrønnen vår. Som er i det sentrale området. Skal vi se her? Nei, der tenker jeg. Vi har båret Hansen, som er et prospekt for seg selv, som ble et oljefunn. Vi har båret Bjørland, som ble tørr. Og vi har nå nettopp båret først sentral 2 i fjor og sentral 3 i år. Vi kommer kanskje til å båre Hassel til neste år, vi får se. Men alt i alt veldig mye erfaring. De første brønnene, selvfølgelig vertikale
exploration-brønner, men kanskje det viktigste jobben vi gjorde var i fjor når vi boret denne horisontale brønnen sentral 2. Vi har så langt estimert oss til at vi har plass mellom 200 og 500 millioner fat i bakken. Utvinnbart, så ca. 1 milliard fat i bakken og ca. 200-500 millioner i utvinnbare ressurser, litt avhengig av utvinningsgrad. Vi driver fremdeles og jobber med å forstå disse grunne reservoarene. Hele reservoaret er veldig flatt, stor utstrekning. Det er ca. 10 kilometer fra en ytterpunkt til det andre, og er krevende å bygge ut. Etter hvert som vi borer brønner, så har vi utvidet ressursgrunnlaget frem til vi nå. Ja, vi er faktisk oppe i 1,2 milliarder cirka, på estimat så langt. Prosjektet er helt klart et flyterprosjekt. En eller annen form for FPSO med en subsea-løsning. Det er langt ifra land. Rørledning er uaktuelt. Vi vil ha offshore-lager og offloading. Vi må ha et ganske omfattende subsea-anlegg. Den normale måten å bygge et subsea-anlegg på er å lage kluster av brønner. 4-6 brønner i en, på en måte samlet templet. Vi har dette grunne reservoaret som gjør at vi må plassere brønnene stort sett enkeltvis med god avstand mellom hver. Så det blir et omfattende subsea-anlegg uansett. Planen i dag er 18 horisontale produserende brønner og kanskje 14 vanninjektorbrønner. Så dette er et stort anlegg. Vi skal komme tilbake til spesielt dette med utfordringer med det grunne reservoaret. I dag, faktisk da nærmest bokstavelig talt, så står vi på beslutningspunktet i lisensen om å gå videre inn i en select-fase. Vi har kjørt nå i et par år i en tidlig fasevurdering av ulike konsepter. Vi har kjørt en omfattende screening-prosess der vi har screenet vekk veldig mange mulige konseptvalg og står igjen med et lite håndfull prospekter eller konsepter som vi kan gå inn i en konsept-select-fase med. Vi er i prinsippet ikke et schedule-drevet prosjekt. Vi har satt beslutning om innføring, altså PUD-levering, i 2020, men det kan like gjerne bli 2021. Det er egentlig ikke viktig for oss. Vi trenger å modne fram dette konseptet og få dette til å bli en sikker, god og økonomisk forsvarlig løsning. Så kvalitet er viktigere enn schedule for vår del. Men for alle praktiske formål, ca. 2020-2021 kanskje, og litt uvisst da hvor tid vi er i drift, med typisk kanskje en 4 års gjennomføringsperiode på denne siden. Litt til de konkrete utfordringene i nord. Vi kan kanskje starte på bunnen av lysarket, siden vi nå hadde Øyvind Lauritzen på scenen på nettopp for et par sekunder siden. Dette er temperatur og vind og effektiv temperaturplottet vårt fra boringen vi gjorde i fjor vinter med Transocean Spitsbergen, der temperaturen er den blå linjen i midten, og som dere ser så ligger den stort sett rundt null. Mesteparten av tiden var faktisk over null. Og så hadde vi en kort periode der vi var nede i, jeg tror det var nede i minus 6 som et minste temperatur. Og dette er veldig typisk for Barentshavet, og som vi nettopp fikk høre, det er ikke veldig utypisk i Norskehavet eller Nordsjøen heller. Så egentlig er den temperaturprofilen som vi finner til daglig relativt lik på hele sokkelen. Sånn pluss et par-tre grader. Kanskje et par-tre grader høyere i Nordsjøen, 4-5 grader, men her er det 2-3. Det som er forskjellig er at i nord så kan vi jo få ekstreme kuldeperioder. De er typisk kortvarige, men de kan bli veldig kalde. Men dette er på en måte den daglige virkeligheten. Og dette går fra hele vinteren, fra tidlig januar, eller midten av januar, og frem til april. Ikke utypisk. Dette med stakeholder-fokus er kanskje det mest krevende i Barentshavet. Det er veldig mye oppfatning om hva som er
på en måte virkeligheten i Barentshavet. Det er krevende, det er tøft, det er nord, det er kaldt, det er i det hele tatt veldig, veldig fokusert. Noen av disse bekymringene er kanskje ikke så reelle, andre i høyeste grad reelle. Sånne ting som polarlavtrykk er jo en realitet. Et polart lavtrykk er kanskje ikke hverken mest vind eller kaldest sånn sett, men det er uforutsigbart og det er vanskelig i forhold til planlegging. Så polarlavtrykk er først og fremst en planleggingsproblem i den grad du trenger værvindu for å gjøre ting. Låge temperaturer er mulig å få, men gjennomsnittet er som sagt relativt normalt sammenlignbart med resten av sokkelen. Men vi må planlegge for ekstreme låge temperaturer, både med måten å organisere arbeid på, oppholdsperioder, hvileperioder og rotasjon av jobb og slike ting. Så vi fikk ikke veldig mye bruk for det i denne boringen her, men vi erfarte selv med såpass moderate temperaturer at det var en del utsatte arbeidsgrupper som hadde problemer. Vi hadde et testanlegg som stod relativt åpent ute på dekk, midlertidig testanlegg, og det var folk som betjente dette testanlegget som ble rimelig kalde i perioder, selv med sånne temperaturer. Mørke er jo et problem, men egentlig ikke større problem enn at det er jo mørkt andre plasser også om nettene. Så det er mer dette med kontinuerlig mørke og den psykologiske biten av dette som er utfordrende. Logistikk er også utfordrende i den forstand at det er lange avstander og det er lite infrastruktur, men det er løsbart. Vi trenger helikopterkapasitet nok, vi trenger skipskapasitet nok. Det er lange avstander og lang gangtid, men det er egentlig bare å legge på ekstra ressurser. Så løser du det. Den største utfordringen på logistikksiden er transport av gods fra Stavanger til Hammerfest, som typisk er flaskehalsen hvis det er ting som haster. Betydelig trailertrafikk gjennom Sverige, både nordover og sørover. Medivac er jo en utfordring, selvfølgelig. Det er en responstid typisk på kanskje 4 timer, ifra du ser at du har et behov til du har personen som har problemer inne på forsvarlig behandling på et sykehus. Det er noe for langt i forhold til det som er normal norm for responstid på medisinsk evakuering. Derfor så har vi på en måte kompensert for dette med å ha økt medisinsk kapasitet ombord. Først og fremst i form av telemedisinsk utstyr, som gjør at leger, spesialisthelsetjenesten, kan komme direkte i konsultasjon med pasienten, men også ekstra kapasitet på sykepleiere siden. Vi har stort sett kjørt med 2 sykepleiere, som etter hvert har blitt normen på disse nordligaste boringene. Og ikke minst, vi må være på en måte selvstendige i forhold til redningskapasitet offshore. Hvis vi skal få respons fra helikoptertjeneste på land, så vil det bli for lang tid til å redde personell i sjøen, enten det som følger av helikopterulykker eller eventuelt mislykket evakueringssituasjoner ifra riggen. Så det betyr at beredskapsfartøy får en mye viktigere rolle her enn ellers på sokkelen, der du har typisk helikopterløsninger og områdeløsninger. Igjen, løsbart. Vi trenger bare å legge på de ressursene vi trenger. Så til boring og brønn. Horisontalbrønner i grunne reservoir er jo en utfordring. Dette er profilen vår fra horisontalbrønnen som ble boret. 400 meters vanndyp, ca. 250 meter. Ja. Ca. 250 meter fra havbunnen og ned til reservoaret. Utfordringen var å komme fra vertikalt til horisontalt i løpet av de 250 meterne. Det gikk forbløffende godt. Faktisk klart vi bygget mer vinkel enn det vi skulle, så vi måtte sementere tilbake igjen og slakke av litt på vinkelen for å kunne komme inn i rett brønnbane. Så det gikk veldig bra. Horisontalseksjonen gikk også forbløffende bra, til tross for at vi boret gjennom i alle fall 3, kanskje 4 forkastninger som var ganske trøblete. Dere ser noen av dem på bildet her. Vi hadde relativt store tap av mødd underveis, men kom oss gjennom disse tingene og fikk sluttført brønnen omtrent som planlagt. Navigasjon gikk også bra, det var snakk om navigasjon her før pausen. Planen var å følge toppen av reservoaret med ca. 5 meter avstand.
med måling underveis og på en måte følge konturene opp og ned, sånn som formasjonen bukta seg bort gjennom. Og det fungerte også forbløffende bra. Det som en utfordring er selvfølgelig retningsboring og treffsikkerhet. Og det som situasjonen er at denne brønnprofilen er også en typisk brønnprofil på en avlastningsbrønn. Så hvis man hadde hatt en vertikal brønn og skulle bore en avlastningsbrønn inn i den, så ville dette vært den profilen som ville blitt valgt. Før denne brønnen så hadde alt dette vært teoretisk, og alle avlastningsbrønner som var planlagt med en sånn type profil, men ikke testet i praksis. Nå har vi faktisk båret en avlastningsbrønn, og det er jo faktisk en veldig god erfaring å ha med i bagasjen. Men det var utfordrende å finne gode spud locations for avlastningsbrønner, som vi hørte før pausen. Så er det avhengig av å båre i en bestemt retning, og bor du mikrovett på den, så er det nesten garantert å bomme. Så det å finne gode lokasjoner for avlastningsbrønner som gir deg den rette retningen på avlastningsbrønnen, det er jo faktisk ekstra krevende. Spesielt hos oss, der det er mye forkastninger og på en måte utfordringer i forhold til posisjonering av avlastningsbrønnlokasjoner. Noe av det som gjorde at vi fikk dette veldig bra til, var at vi brukte for så vidt det best tilgjengelige teknologien som finnes for boring i denne type av situasjoner. En såkalt spudcan. I motsetning til Statoil så har vi kjøpt konseptet fra det som har designet. Dette funker veldig bra. Dette å sette ned en sånn preinstallert konduktor som er sveist sammen med en spudcan, så dette gjorde at vi kunne begynne å bygge vinkel allerede 20 meter under havbotten, der det fremdeles var veldig mjuke formasjoner. Så vi sparket i gang vinkel allerede, jeg tror det var 20 meter faktisk under havbotten, vi startet å bygge ut. 12 grader per stein var målet. Dette med forkastninger og tap i forkastninger er en stor utfordring, og læringen her er at hvis vi nå skal planlegge produksjonsbrønner, så vil vi ikke planlegge de gjennom forkastninger. En enda større utfordring da, til å finne lokasjoner som gir oss mulighet til å bore inn og langs reservoaret uten å måtte gå gjennom forkastninger og i den rette retningen i forhold til navigasjon. Så vi er relativt begrenset hvor vi kan plassere brønnene, men utfordringen med forkastningene var såpass store at vi vil prøve å unngå dem. Konseptet i seg selv har vi som sagt vært igjennom en god runde på allerede. Vi hadde vel en 8-10 forskjellige konsepter i utgangspunktet, alltid fra FSO-er klassisk, sånn som denne, til TLP-er, semier, sparkonsepter og så videre. Dette er det vi har hatt med oss nå i den siste fasen, det siste året, og etter påske så går vi da inn i neste fase der vi skal screene enda mer ned, og ender opp med i alle fall ikke mer enn to konsept som vi tar videre inn mot PUD. Reservoarmessig så er det kjempeutfordringer i forhold til trykk. Det er veldig lågt trykk, ca. 70 bar trykk i reservoaret. Det er nesten ikke gass, så det er ikke drivmekanismer. Det er langt ifra land, som sagt, så vi trenger offloading offshore. Vi trenger å bli kvitt produsert vann. Base case er reinjeksjon, vi får se hvordan det går. Gass har vi litt av i starten, sannsynligvis må vi initiere gass i starten, men vi må prøve å produsere tilbake igjen på slutten av feltlevetiden for å ha nok gass til fuelgass. Det som er positivt med gasssituasjonen er at vi trenger ikke bekymre oss for gasseksport. For vi har ikke noe gass å eksportere. Det er massevis av HMS-relaterte utfordringer her. Det har vært mye issues rundt offloading på Goliat, med lasteslangesystemene og slike ting der. For så vidt også issues med skipsformet tandem offloading. Vi har diskutert mye is og ismotstand. Det er ikke veldig mye is på Wisting, men det er
på 10 i minus andre nivå på sannsynlighet for at det kan komme sjøis og isfjell, så vi må ta hensyn til potensielt sjøis og isfjell i dette området, sånn at vi må designe forankringssystemer og skrog for å kunne tåle dette. Det er issues også med helikoptertilgjengelighet, spesielt i forhold til skipset på FPSO og landing i mørke og heidedekk i baun, som vi må ta hensyn til. Kasper har jo løst dette med å bygge et kjempesvært heledekk i baun for å kompensere for utfordringene med landing i mørke. Vi har dette med energy management, utslipp, miljøutslipp. En del av dette er jo diskusjonen om elektrifisering eller ikke, som vi må ta, uten å ha konkludert med den. Vinterisering er jo selvfølgelig en issue. Velger med et sånt konsept, så er jo layout og sikkerhet i selve konseptet en issue. Det samme forstår vi med shipshape og tørret-problematikken. Hvis det blir en sånn, så blir det en svær tørret. Sannsynligvis større enn Kaspergsen tørret. Innbygging, vindskjerming, sånne type ting, gir utfordringer på materialhåndtering, arbeidsmiljøforhold, og ikke minst også evakuering. Vi er veldig alene og må klare oss selv i forhold til evakueringssituasjoner. Veldig mange av disse tingene har blitt diskutert allerede i detalj i BASEC, som dere sikkert kjenner. BASEC har foregått i 3 år og har drøftet alle mulige utfordringer i nordområdene. BASEC vil for øvrigt også bli videreført. Vi har nettopp nå hatt første styringskomitémøte i BASEC fase 2. Så BASEC ble videreført omtrent i samme form. Litt endringer, men omtrent i samme form som før. Det har vært arbeidsgrupper som har diskutert meteorologiske forhold, som har vært veldig verdifullt for oss for å etablere en god designbasis for innretningen. Vi har arbeidsmiljøforhold som har blitt diskutert i veldig stor grad. Vi har allerede hatt god nytte av dette i forhold til guide for påkledning, veiledning for risikovurderinger og sånne ting. Livbåt, evakuering, standbybåt, redning og sånt. Det har blitt også diskutert i forbindelse med leteboring primært, men også veldig relevant for produksjon. Og ikke minst oljevern, som selv om isen er relativt langt vekk, så må man ta hensyn til at det kan bli utslipp der olje vil kunne nå isen i gitt tilfelle. Og ikke minst på rigg-siden, boring og brønn, rigg, vinterisering. Svært prosjekt på dette med retningsboring, navigasjon. Mye god nyttig kunnskap som kom ut av BASEC. Og jeg vil ikke minst si at alle de prosjektene som PETIL har startet og delvis gjennomført og holder på med, er verdifulle bidrag til det vi holder på med. For vår del i Wisting så tør jeg si at nesten alt er relevant. Det eneste som ikke er direkte relevant for oss er dette med boring i kalsifisert bergarter. Til gjengjeld så har vi store problemer med hydrater for eksempel. Vi bruker mye energi på å unngå hydratdannelse i forbindelse med boring og brønn. Så jeg tør si at alt det som er gjort her og som blir jobbet med nå kan anvendes direkte som input til Wisting-prosjektet. Ingen tvil om det. Så det var det som jeg hadde tenkt å si, før vi får spørsmål. Sigurd? Tusen takk for en meget omfattende presentasjon av prosjektet. Det er jo uten tvil et veldig viktig prosjekt, ikke minst for OMV, men også for Norge, med å få erfaring i de områdene og med de spesielle utfordringene som dere har der. Jeg må få lov å kommentere en ting. Det var veldig kjekt å se at du faktisk har nytte av de prosjektene som vi gjør. Men hele poenget med de prosjektene som vi holder på med, det er at de ikke skal ta opp ting som BASEC, eller norsk olje og gass, eller industrien ellers har gjort, men at det skal supplere den kunnskapen som industrien selv har jobbet frem. Sånn at det er kanskje en naturlig forklaring at såpass mye av det kan være relevant. Det var veldig bra. Spørsmål fra salen. God tid til noen spørsmål. Det var veldig bra å se at det fremdeles er så mange mennesker her, i det minste. Det, du vet, vi sparte god biten til i kveld, da, eller til siste. Spørsmål? Det begynner kanskje vel å bli litt grann sent på dagen. Det er jo et litt artig spørsmål vi spør av og til på slutten av
et tilsyn. Hva for et spørsmål er det jo at du er glad for at jeg ikke har stilt deg ennå? Ja, nei, det kunne vært mange, og du har jo vært tidlig ute, sikkert, og pekt i mulige retninger, mulige løsninger på utfordringer, sånn som redning, evakueringssituasjonen for eksempel, og det har vært mye diskusjon om støttefartøy, mellomlandingsplattformer, gamle tankskip, hangarskip, hva vet jeg. Ja. Så det er kanskje det som har vært endringen fra 2-3 år siden, der mange problemer var kastet på lufta, og mange pekte opp mulige løsninger, til nå har fått bedre innsikt og mer helhetsforståelse, og hva som er på en måte den beste balansen mellom ressurser og behov, og behov for støtte og hjelp i ulike situasjoner. Så jeg tror man nå har kommet til en mye større enighet både mellom industrien og myndighetene på hva som faktisk er rimelig gjennomførbare, kostnadseffektive og gode løsninger. Det var et spørsmål litt tidligere i dag om dette med evakuering og beredskap, og som dere sikkert legger merke til, vi skal ikke ha noen presentasjon på beredskap, og det ligger også naturlig i det som vi satser på med prosjektene våre, for der har BASEC gjort et veldig stort arbeid, pluss at det ble også grundig behandlet i Norsk olje og gass HMS i Nord. Så derfor jobber vi ikke med det. Det har industrien allerede gjort et kjempejobb på. Og så som du sier, det var jo veldig mange ting som var opp i luften og vi lurte litt på, og gjennom BASEC-arbeid så er det en del viktige sånn, ytelseskrav, blant annet som industrien, både ytelseskrav og ansvar som industrien har tatt på seg, som vi er veldig glad for. Så, Vi kan jo nevne noen eksempler, i hvert fall et eksempel der vi har jobbet i tillegg til det som BASEC og PTL-forsvaret har gjort i prosjektet vårt. Der vi har sett at som plattformsjef, hvis jeg har tenkt meg rollen som plattformsjef, så ville jeg veldig gjerne hatt en trygg plass og blitt kvitt kanskje 70-80 mennesker, hvis det er en faresituasjon som ikke nødvendigvis er kjempeakutt, men allikevel jeg vil foreta en kontrollert nedbemanning, sånn som du typisk vil gjøre i andre områder av sokkelen, med å fly folk med helikopter til naboplattformer. Det kan ikke vi. Så vi har faktisk gjort en studie nå på å se om vi kan skalere opp walk-to-work-løsninger, og sette en walk-to-work-løsning på standby-båten, sånn at vi kan legge broet over og rett og slett flytte folk som en før-og-var-evakuering i en faresituasjon. Ja. Vi vet ikke om det blir realistisk, men det er sånne typer tanker vi gjerne vil studere og kartlegge realismen i for å se om det lar seg gjøre, og komme opp med nye løsninger som fyller et behov. Alternativet er jo å se på for så vidt eksisterende løsninger med basketføring, moderne store frog-løsninger og den type ting. Men vi prøver å kaste opp utfordringene i luften og studere muligheten, og så lander vi det vi kan lande. Ja, det er i hvert fall et spennende prosjekt for dere, og det er et spennende prosjekt vi også følger med på. Da tror jeg, det var et spørsmål Henrik har noe på hjertet. Oi, nå slår det på. Der ja, jeg var ikke helt ferdig å prate i dag allikevel tydeligvis. Det er jo veldig interessant å høre dette her, og det jeg tenker på, det er litt, det du visste også, nå Sigurd Robert, altså prosjektet som vi gjennomførte i regi av Norsk olje og gass så mye på dette med beredskap, hvilke type løsninger så for seg, det var mange problemstillinger som kastet opp lufta. Det jeg registrerer er jo at det som da ligger nærmest, altså Castberg og Wisting, der snakker man om FPSO-er, og det ser ut som at diskusjonen om offshore-basert SAR dette litt vekk nå for tiden. Og det har vært interessant å løfte den diskusjonen igjen, for det, jeg husker vi var, i hvert fall opplevde jeg veldig tydeligere på det i det prosjektet i HMS Nord, at offshore-basert SAR, det var viktig, en trengte den ekstra beredskapen. Og når en da ser på antall medisinske evakueringer som er bare på den etablerte delen av norsk sokkel i dag, så er det jo tydelig at det er et behov. Det bare sist denne uka her så har det vært inntil Stavanger 3 stykker som har flyttet med hjerteproblem. Hvordan ser man for seg å løse den biten der, og så tenker dere å ha hangar på FPSO, eller vil dere ha andre ting der ute? Det er interessant å høre.
Ja, jeg kan si litt om det, jeg. Ja, du kan si litt om det. Nei, det en avveining igjen. Selvfølgelig positivt å ha en offshore-basert SAR for medisinsk evakuering, det klart. Men for mer storlykkeorienterte ting, så det kanskje ikke det beste alternativet. Vi ser jo på de eksisterende SAR-løsningene vi har lenger sør i Norskehavet og Nordsjøen, at når værsituasjonen er som mest kritisk, så står maskinen på land. Kan ikke startes opp ute på grunn av vind og turbulens og slike ting. Og dette blir en ekstra utfordring også for bevegelige heledekk som vi vil måtte ha med å starte opp en sammaskin ute i havet under dårlige marginale værforhold. Så alt i alt har vurderingen blitt at totalt sett er det mest fordelaktig å ha ressursene på land og ha de alltid tilgjengeligt, fremfor å ha de offshore med redusert tilgjengelighet. Så kan du diskutere om den avveiningen er rett eller gal, men det blir en avveining. Ok. Da skal jeg overlate deg til Karoline, tror jeg. Ja, takk. Oi, du er.